Og så ser du altså at det er, ifølge denne sammenstillingen, så er det altså bare 19 klager som er hatefulle. Altså, jeg ser noe mer enn det, men 19 av dem ifølge denne sammenstillingen. Og jeg mener dette her er helt legalt å debattere, og det å, når man har en klagerekord til Kringkastingsrådet, det at det skapes et inntrykk da, til tusenvis av mennesker som har brukt sin helt åpenbare rett til å klage på et program, et inntrykk av et program, på et medium som de er nødt til å betale for, enten de vil eller ikke. Det er klart det er belastende å oppleve å bli stemplet og bli brunbeisa. Det synes jeg er kritikkverdig av kringkastersjefen han har bidratt til.